evige, uforanderlige Gud. Vi ber deg for Kristian Sebusen Kaltberg. La ham få kjenne din nærhet og alltid følge den veien som fører til frelse. Fred være med deg. Vi ber deg for Annas håp. Bevar henne for alt vondt, og vakt henne og hjelp henne i dag og alle dager. Fred være med deg. All nådes Gud, vi ber deg for Henrik Tobias Stine. Du som har begynt en gode gjerning i ham, fullfør det helt til Jesu Kristi dag. Fred være med deg. Barmhjertige Skaper og Herre, vi ber deg for Erik Fiskestad. La ham forvandle i ditt lys og leve livet sitt omsluttet av din kjærlighet.